I dag Vinci uvanlig sur. Jeg vil nesten si bisk. Jeg var på nippet til å frese, så uhøflig var han mot Maria. Han ble sur fordi han fikk for lite fløte. Her går vi, sa jeg. Og får god mat hver dag. Tenker du aldri på kattene som lever i ruinene? Som ikke har noen som gir dem mat? Æsj, svarer Vinci. Du må ikke tro at alle katter er som deg og meg, som får mat av mennesker. Kattene i ruinene jakter de. På mus og rotter og fugl. Vi står utenfor hotellet. Vinci ser sur ut fremdeles. Jeg er skylden ennå, sier han. Hører du ikke? Det piper i tarmene mine. Jeg må snart ha noe godt i kroppen. Barten til Vinci har peilet inn et par som kommer ut av hotellet. De leier hverandre, stopper opp og kysser. Mannen høy og mye lysere enn italienere flest. En utlending? I hvert fall han eldre enn henne. Begge to pynta. Hun har en vakker blå kjole, smykker av sølv, som passer til stripen i det svarte håret. Vi følger etter dem, sier Vinci. Forfølger dem. Hvis det som jeg tror, vi på vei til et bryllup. Maten aldri så god som når noen skal gifte seg. Bare det ikke blir lenge til. Potene til Vinci går lettere. Barten strutter. Humøret han stiger. Kanskje skjer det noe spennende også, sier